Siden migrasjonsbølgen i 2015 har EU gjentatte ganger forsøkt å pålegge medlemslandene obligatoriske juridiske rammer for å delta i distribusjon og aksept av migranter. Disse planene har imidlertid møtt motstand fra medlemslandene og har delt den europeiske opinionen. Etter nesten et tiår vedtok EU i mai en ny migrasjonspakt som tillater flytting av ulovlige innvandrere til andre medlemsland. I den nye pakten fra tidligere i år er det et system med obligatorisk solidaritet som vil gi regjeringer tre alternativer for å håndtere asylsøkere. Flytte et visst antall, betale 20 000 euro for hver de avviser, eller finansiere operasjonell støtte. Det første målet er å ha 30 000 relokasjoner per år, skrev About Hungary i mai i år. I mellomtiden så har da høyrebølgen skylt over i unionen, og nå skal EU-kommisjonen lage et lovforslag som vil øke presset på migranter som ikke får bli i EU for å returnere. Det melder Epoch Times, og de skal nå undersøke retursentraler på steder utenfor EU på nytt. Det fremgår av et brev som EU-kommisjonens president Ursula von der Leyen har sendt til EUs medlemsland i forkant av toppmøtet i Brussel 17-18 oktober. Kommisjonen vil legge fram et nytt lovforslag som stiller klare krav om at den som skal vende hjem må samarbeide, skriver von der Leyen i brevet. Hun legger til at lovforslaget skal gjøre returprosessen enklere og mer effektiv. Men enklere og mer effektiv, Christian? Er det her en spøk? Altså, von der Leyen, hun har jo frådet i munnen av tanken på å oversvømme Europa med migranter fra den tredje verden. Hun har aktivt jobbet for det, og nå skal hun liksom gjøre det enklere å returnere disse menneskene ved å få migrantene til å samarbeide om retur. Er det det jeg leser? Ja, altså den fortroende, den som vil da. En spøk, det er i hvert fall en vits. Og det er virkelighetsfjernt sludder selvfølgelig, men det, sett fra hennes synspunkt, så ja, det er et forsøk på å gi inntrykk av at EU-kommisjonen tar massemigrasjon på alvor og vil forsøke å gjøre et eller annet for å motvirke den. Det er jo ikke sant, men man må nå gi inntrykk av det da, sånn at publikum ikke blir alt for hissig. Man liksom tenker at ja, nå skjer det noe, ikke sant? Nå begynner forskjellige land å avvise asylsystemet og se her, nå blir det kanskje endring. Men ja, samarbeide om retur, altså det er jo det siste en hvilken som helst migrant vil gjøre. Fordi altså, erfaringen viser at hvis du først har fått satt din fot i Europa, så er det nesten kul umulig å få deg vekk fra Europa. Og noe av grunnen til det er jo selvfølgelig at migranter aldri samarbeider om retur, og at opphavslandene deres gjør så godt de kan for å motvirke retur. Så hvis man skal gjøre noe med migrasjon, så må man da stoppe den før den kommer. Så stille krav, ja vel, men med hvilke represalier hvis kravene ikke innfris? Det verste du kan gjøre er vel da kanskje å putte noen i fengsel, ikke sant? Ja, ok, nå blir du sittende på Trandum eller tilsvarende i noen uker til du liksom har kommet på bedre tanker. Men så gjør du ikke det da, ikke sant? Og hvor mange fire ukers perioder får du fornyet av domstolen hvis du bare skal holde en person innesperret fordi han ikke samarbeider om retur? Altså, vi vet jo nå at til og med fremtidige drapsmenn som hadde gått forbrytelser før får slippe ut av et deportasjonsfengsel hvis deportasjonen ikke skjer innen rimelig tid. Fordi at etter europeiske lover og regler så skal man ikke holde folk som da ikke har gjort noe gærent innesperret på ubestemt tid. Da blir det jo sånn, og migrantene vet det. De vet at Europa er humant, at det har sine apparater og prosedyrer og garantier for rettssikkerhet og alt mulig. Så da, det smarteste man kan gjøre da, hvis man er en invasjonsstyrke som bruker vår godhet og våre systemer som våpen, det er at alle sammen går i, unnskyld uttrykket, total rævhølmodus. Altså du samarbeider ikke om noen ting.
du bare legger alt på tverke, og så overbelaster du systemet. Fordi, altså, vi snakker jo om 1 million mennesker i året, ikke sant? Hvis alle da skal ha full behandling i byråkrati, i forvaltning, i domstol, ankedomstol, så har du det gående. Det er for mye, ikke sant? Så det er, ja, det er en spøk, det er en vits. Det er en vits, men dette brevet da, det har da altså 10 punkter om retningen for migrasjonspolitikken. Og er et svar på krav som mange medlemsland, inkludert Sverige, har stilt om hardere grep om asylpolitikken. Et forslag er at medlemsland skal godta vedtak om retur truffet av et annet medlemsland, altså det skal ikke foretas noen ny undersøkelse. Dersom du har blitt avvist i Sverige, da, så kan du ikke søke i Norge, det er liksom, eller ja, et annet EU-land. Da kan du avvises uten å gjøre en undersøkelse, og på den måten, så, ifølge brevet, så skal ikke migranter som har et returvedtak mot seg i ett land utnytte sprekker i systemet og unngå å bli sendt tilbake til et annet medlemsland. Og for 6 år siden, i 2018, så konkluderte kommisjonen med at retursenteret, eller senteret for asylsøkere til EU, utenfor unionen ikke kunne forenes med EU-lovgivningen, det husker vi kanskje godt. Men nå skal altså slike sentre som ligger utenfor EU studeres på nytt. Ja, du hørte hva jeg sa. Det er det Epoch Times som skriver videre. Og von der Leyen, hun skriver at Italias, ditt hjemland for øyeblikket, Christian, nettopp påbegynte samarbeid med Albania om å sende migranter fra båttur på vei til Italia til en leir da i Albania, og at dette kan gi praktisk erfaring. Og da må jo jeg spørre deg, Christian, hvorfor skal EU-land bruke masse penger og energi på dette her? Er det ikke enklere å bare stenge grensa og sette folk på et fly? Ja, stenge grensa er nok enkelt hvis man bestemmer seg for å gjøre det. Det viste jo koronatiden, ikke sant? At du får stengt en grense hvis du bare bestemmer deg for det. Hvis du vil. Setter du på et fly er litt verre, fordi du kan ikke bare fly folk til et annet land uten lov. Sant? Vi som beveger oss fritt med dokumenter sånn i Europa, det er noe en ting, men hvis du skal returnere folk til hjemlandet, så må hjemlandet si ja, ok, det flyet kan lande. Men det gjør de jo ikke. Så da har man den australske løsningen, ikke sant? Du tar det med til Papua Ny-Guinea, og så setter de på et asylsenter der. Og da plutselig så var asylstrømmen borte. Og det var jo en grei løsning for Australia, fordi det er jo veldig isolert. Det har masse hav rundt seg, så det er liksom ikke bare en kort båttur. Så det funket der. Så da forsøker man jo å, skal vi si, knesette det samme prinsippet i Europa, da. At hvis vi nå får innarbeidet at det er greit å flytte dem til et tredje land, så kan det kanskje åpne en ny og lovende vei, da, for litt strengere migrasjonspolitikk. Det er klart det koster jo penger. Albanerne får jo da sikkert penger for å drifte dette. Det er vel i praksis et fengsel, da. Det er vel høyt gjerde rundt. Men i det korte løp så har det ikke noe praktisk betydning, for det, altså, hvor mange tusen får du plass til på ett eller to albanske asylsenter? Det er ikke så mange. Sammenlignet med det store antallet som kommer, så er det ingenting. Ikke sant? Jeg leser nå i nyhetene at det siste døgnet så kom det 1000 migranter til Lampedusa. Liksom etter en periode hvor man har klart å holde ankomstene litt nede, da, så bare plutselig over natta. 1000 mennesker. Ok, da er det asylsenteret fullt. Hva gjør du med de som kommer i morgen? Så når statsminister Giorgia Meloni da, har brukt såpass mye innsats på å få etablert disse sentrene, så tror jeg det er for å bryte den psykologiske barrieren. Da. Jo, det er greit å flytte dem til tredjeland. Men det er klart at Albania er jo ikke noen løsning for Italias vedkommende. Så det er en kort tur over Adriaterhavet. Hvis du bare skjærer høl i det gjerdet og stikker av, så det er nok av personer som smugler deg den korte turen over Adriaterhavet til Italia. Ja, langs den ruta der så har man jo smuglet alt mulig hele tiden. Ikke sant? Sigaretter, narkotika. Så den lasten er velkommen den, for de som har båt i Albania. Så
Det er helt illusorisk, men ok, la oss si at du får åpnet for Albania da, så får du kanskje åpnet for et enda fjernere land litt lenger down the road. Så Rom ble jo ikke bygget på en dag, som det heter. Nei, jeg ser fortsatt ikke hvorfor ikke bare stenger grenser. Altså, hvis Italia sier nei, vi tar ikke imot båtflyktninger her, dere får ro tilbake samme vei som dere kom til Libya, eller hvor enn er de ror ut fra. Libanon, kanskje. Så, sorry. Ja, det var jo sånn det funket under Berlusconis fjerde regjering. Så var det sånn at båtene ble stanset på åpent hav og tvunget tilbake til Libya. Altså, kjempegreier, ikke sant? Og italienske admiraler har jo sagt at det er ikke noe vanskelig å stoppe trafikken, bare at vi får ordentlig beskjed om det, så er det hvor lett som helst, ikke sant? Men hva skjedde med Berlusconi? Han ble jo nærmest styrta, ikke sant? Han måtte gå fordi at tilliten til Italias statsfinanser måtte gjenopprettes for at ikke euroen skulle gå i dass. Det var liksom... Men det var jo antagelig et kupp da, at han ikke var velkommen til å være regjeringssjef i Italia, fordi han ikke oppførte seg ordentlig, sånn som gode eurokrater og globalister skal gjøre. Så det vet jo selvfølgelig Meloni, som var med i denne regjeringen for øvrig, som statsråd i Berlusconis siste regjering. Så hun har jo sett alt dette her på nært hold, så hun skjønner jo at hvis hun begynner å spille hardball, så er det kanskje ute med henne raskere enn svint da. Ja, vi får se hvordan dette går da, Christian. Det virker jo som tilsynelatende at EU gjør noe da med migrasjonspolitikken. For mitt vedkommende så ser jeg bare glitter og støv, egentlig. Så får vi se om det gir noe uttelling. Og det at det er von der Leyen som har sendt ut dette brevet, det gir jo ikke akkurat veldig mye tillit, kan du si. Hun har jo jobbet intenst hardt for å få den tredje verden inni Europa i hopetall, uten at det går utover henne selv da. Vi skal bytte tema, men før vi gjør det så skal vi ta en reklampause. Neimen, hei! Du kan hjelpe oss med å komme oss til London den 26. oktober. Da skal Tommy Robinson ha ny rally, potensielt den største noensinne. Og vi vil dit for å dekke den sånn som vi gjorde den 27. juli, da han viste filmen Silence på Trafalgar Square. Du kan hjelpe oss med å komme dit ved å vippse London til 63 89 41, så vi kan rapportere hva som skjer fra Storbritannia. Og ikke minst hvordan den nye filmen vedrørende knivstikkingen i Southport og hvordan folk som har postet til sosiale medier har blitt behandlet i rettssystemet i etterkant. London til 63 89 41. Hjelp oss å komme over dammen så vi kan rapportere hva som skjer i Storbritannia direkte til dere. Tusen takk. Hei! Vi i Dokument er glade for at du leser oss hver dag, lytter til Dokumentradio og ser på Dokk TV. Redaksjonen produserer døgnet rundt og trenger både abonnement og donasjoner. Dokument er unikt i Norge. Vi er det eneste virkelig konservative mediehuset. Støtt oss på Vipps nummer 638941. Det kan så. Vipps nummer 638941. 638941. Eller bli abonnent. Er du lokallagsmedlem? Ikke det? Nei, da har du muligheten å melde deg inn. Velkommen til oss. Petter skulle flytte til konas hjemland, men ble stoppet av norsk skatt. Det melder Finansavisen. Det er det berømte
Det er den berømte exit-skatten som stopper folk fra å flytte utenlands. Vi er tvunget til å bli boende i Norge, sier Petter, som er en anonym person som har da fått navnet Petter. I sin iver etter å ta rikinger som flytter til Schweiz, tar man resten av befolkningen som ønsker å flytte ut av helt andre grunner enn skatt. For har du verdier, så er nemlig den norske stat ute etter deg. Mine søsken og jeg har arvet aksjer skattefritt i forbindelse med generasjonsskifte. Dette er et unotert holdingsselskap som eier eiendom, og gitt at dette har vært i familien over lang tid, er den latente gevinsten svært høy, sier Petter videre. Parets planlagte nye hjemland har ikke formuesskatt, og dermed så må Petter betale norsk formuesskatt i utflytningsåret pluss de tre påfølgende årene. Han sier de to skattene til sammen, exit-bytteskatten og formuesskatten, kan ikke finansieres med lønnsinntekt. Det utbytte vi har tatt i Norge har gått til å dekke formuesskatten. Hvis vi flytter til konas hjemland, vil det nå gå til å dekke exit-utbytteskatten. I tillegg løper formuesskatten, og min lønnsinntekt er ikke tilstrekkelig til å dekke den, sier han. Gelato-investor Paul T. Ness er også frustrert. Han frykter at muligheten for å flytte til utlandet er historie. Han sier «Dette handler ikke om viljen til å betale skatt, det handler om muligheten til å flytte utenlands av ikke-skattemessige årsaker», det sier han til Dagens Næringsliv. Politikerne våre lever av våre skattepenger uten å fortjene det, samtidig som de sløser mesteparten av det på flåsete og unyttige prestisjeprosjekter. Og så henter de også migranter i Norge som vi betaler for. Og vi kan, altså, det er det ikke noen politikere som har sympati for. De har ikke sympati for at våre skattepenger, som vi skattes ihjel, både næringslivet og privatpersoner, og de har ingen sympati for det. De sier vi kan ikke være gissel for landets rikeste klaging, sier altså SVs Kari Elisabeth Kaski. Og hun sier videre at skatten ikke er en straff, som mange formuende velger å fremstille den som, men et forsøk på å tette et svært åpent skattehull. De rikes ønske om lavest mulig skatt kan ikke være førsteprioritet i møte med mange av utfordringene Norge står overfor, sier hun. Men vi skal altså være økonomiske gisler for politikere som ikke har magemål, Christian. For her kastes altså skattepengene våre øst og vest og ned i store sorte hull. Og så snakker de om et skattehull og at vi må dekke inn det mens folk må legge ned bedriftene sine fordi de ikke har råd til å betale all den skatten som regjeringen vil at de skal betale. Altså, make it make sense. Nei, det maker ikke sens, det er hele poenget, og det er det Kaski prøver å ta oppmerksomheten bort fra. Fordi at hun forsøker å fremstille de rike i Norge som skurkene. Men hun representerer jo da skurkeklassen par excellence, ikke sant? Ok, hun kan snakke om at det er noen formuende i Norge som har masse penger, og tenker det sånn der Robin Hood som skal ta fra de rike og gi til de fattige, der har du SV, ikke sant? Men sammenlignet med den norske staten, så er alle de rikeste menneskene i Norge, de er bare smågutter. Altså, det er jo et faktum. Men, og den staten er gnien og bruker pengene på tull, som du sier, men sørger for da at vanlige mennesker betaler skatter som de aldri burde ha betalt. Du skal ikke være fryktelig rik i Norge før du er nødt til å betale formuesskatt. Mange betaler allerede eiendomsskatt uten å være rik i det hele tatt. Så hun, men altså, propagandamessig er det jo genialt fra hennes side, fordi hun er skurken, og vil for all del ikke at velgermassen oppdager det, så da utnevner hun andre til skurk, ikke sant? Det er jo genialt, og det kan jo også virke, fordi at du kan da spille på det som da måtte være igjen av klassisk norsk misunnelse. Altså, misunne de rike da, og det kan funke, det funker sikkert nok til at hun blir gjenvalgt, og da er hun fornøyd, ikke sant? Så, men det er jo intellektuelt dønn uærlig, selvfølgelig. Altså, det hun kaller et skattehull, det
I så fall så har hele resten av verden det hullet da, at du får lov til å beholde din egen formue uten at staten har noen rett til å ta en liten jafs av den hvert eneste år. Og hvis du da, som han peker på da, hvis du har en viss formue og du blir nødt til å skatte mer enn du tjener, da må jo du tære på din egen formue da, for å kunne tilfredsstille statens glupske appetitt. Og det å tære på den formuen, det kan jo være ensbetydende med at du investerer mindre, og at du nedskalerer driften av noe som gir arbeidsplasser. Det har ikke noe sens i det hele tatt. Altså, formuesskatten er så enkelt å gjendrive enhver begrunnelse for at den skal eksistere. Altså, Ole Gjems Onstad har gjort dette her veldig bra, andre også. Det er en uting. Og jeg begriper ikke at ikke høyresiden i Norge bruker den mer for det den er verdt. Og da er det man kan spørre seg, synes egentlig hele den politiske klassen at det er greit at alle de rike forsvinner? Det skulle ikke forundre meg, for de trenger ikke de rike for å drifte Norge, fordi de har mer enn nok inntekter fra olje og gass. Så kanskje det beste for alle egentlig er om alle de rike forsvinner? Fordi da blir det enklere å være den politiske klassen i Norge, ikke sant? Kjempegreier, men det er mer, Christian. Altså, 3100 milliarder kroner har de rikeste blant oss fått i inntekt uten å betale skatt, påstås det. Og pengene brukes til å utøve makt og påvirke politikk, hevder sjefsøkonom i LO, Roger Bjørnstad. Og Bjørnstad, han foreslår at exit-skatten skal gjelde for nordmenn som ikke flytter fra Norge, også ifølge Nettavisen. Altså, kan vi få noen som ikke er finansiert av våre skattepenger til å styre økonomien, mon tro? Det hadde kanskje vært et fremskritt, ja. Altså de som sitter på Stortinget, Lilletinget, Ingentinget, de burde ikke styre noe som helst, etter mitt skjønn. Men i en litt bedre verden så hadde de ikke hatt den jobben de har, rett og slett. Men vi har nå en gang den triste situasjonen da, at eliten har bygd seg inne i et slags fort. Den politiske makteliten i Norge, den er urørlig, altså. Jeg tror det er enda vanskeligere å bekjempe den enn mafian. Altså, bekjempe mafian, der er det jo tross alt store fremskritt, men å bekjempe den politiske klassen, det er helt klart en mye verre oppgave. Ja, altså det har ikke gått så bra med Arbeiderpartiets skattepolitikk da, Christian. Norge, altså unnskyld, staten, taper jo penger. Selv om det kanskje ikke gjør det, men det gjør det likevel. For jeg tenkte vi skulle se på et bilde her. Der ser vi at i stedet for å innrømme feil, så skal de flå langt flere, Christian. Vi har vel et bilde av hva de taper i exit, altså på at rike flytter ut og tar med seg skatten sin. Her kan du se, altså, vi skulle ha da inntekter på 146 millioner, men så går det rett vest når de rike tar med seg formuen sin og flytter ut. Så de taper jo da, nå er ikke jeg så veldig god i matematikk her, Christian, jeg overlater det til deg, at du kan regne på hvor mye mer de har tapt enn vunnet på å jage folk ut med da disse skattene sine. Ja, altså det er ikke så vesentlig eksakt hvor mye som er tapt. Poenget er at dette lønner seg ikke. Det er dumt å hive de rike ut. Du taper på det. Så hvis du da gjør det likevel, så er det ikke økonomiske grunner til at du gjør det. Da er det fordi at det er politisk nødvendig. Hvorfor er det politisk nødvendig? Og da har det ikke bare å gjøre med den typen lureri som Kaski vil drive med, at det er liksom de rike som er den store stygge ulven. Da er det også fordi at de rike er ubekvemme. Det er de rike som kan finansiere ny politisk virksomhet. Det er de som kan uttale seg fritt uten å være nervøse for at de mister jobben, for de er jo ofte sine egne arbeidsgivere, ikke sant? Og,
Så hvis du bare kan få alle ressurssterke, frittalende mennesker i Norge, som da faktisk er i stand til å sette den politiske klassen på plass, altså det er jo flere som gjør det, altså hva heter de alle sammen, spetalen nazistene, ikke sant? De er jo nådeløse av og til når de slår til mot politikerne, det er jo praktfullt å høre på. Ja, fjern alle sånne, ikke sant? Så er det mye enklere å være politiker. Ja, sånn maktpolitisk er jo det egentlig genialt. Du har nok penger likevel. Statskassen er full. Du har et godt poeng der, Christian. Men om Spetalen da skulle flytte til Schweiz eller et eller annet land, så kan jo Spetalen fortsatt stikke kjepper i hjula for norske politikere. Altså, de kan jo fortsatt være høylytte. De kan jo faktisk være enda mer høylytte, fordi de trenger ikke å tenke på konsekvenser av norsk politikk, eller hva de kritiserer, altså i enda mindre grad enn det de gjorde fra før, da. Ja, det er sant. Han har den friheten, men han må jo samtidig ha en mikrofon, da, ikke sant? Noen må gidde å høre på. Yes. Så hvis du da har samarbeidsvillige medier, det samme. Ellers kan det hende at man mister interessen for Norge. Hvis du har bodd i Schweiz i 10 år, og det er liksom der barnebarna dine går på skolen, så tenker du at ja. Ja, det er jo veldig sykt, det er jo trist. Altså, jeg ville si til norske rike, altså, ok, ikke flytt da, du trenger å være 183 dager i Norge i løpet av et år, altså, velg sommerhalvår. Du kan vel styre butikken din via Messenger og Skype, kan du være sørpå i vinterhalvåret. Det må jo være en genial plan. Det er jo en genial plan, og det er sikkert mange som gjør det, med unntak av de som nå må skattes ihjel da, og legge ned næringsvirksomheten sin for å i det hele tatt betale, altså betjene den griske staten. Altså, for staten vår er grisk, de skatter oss virkelig ihjel, rett og slett. Altså, det har aldri sett en mer næringslivsfientlig regjering i min levetid, Christian. Jeg tror ikke det. Nei, det er ikke, altså, vi tenker jo av og til ved hvert regjeringsskifte at den regjeringen her, den var så ille at nå kan det umulig bli verre, men de klarer å overraske oss gang på gang, altså det er, så jeg tenkte da Erna gikk av, altså dette er den verste regjeringen etter 2. verdenskrig, men ja, hvis noen kan klare å bli verre, så er det kanskje større, jo, han klarte det, altså, Da er det jo, hvilke forhåpninger skal vi sette til neste regjering utgått av Høyre, da? Nei, du har et poeng. Det er som hver høst når snøen faller for første gang. Altså, det blir like ille hver gang, men ja, de overgår seg selv over de mest utrolige ting. Jeg er ikke så veldig optimistisk fremover, Christian, men vi skal gå videre til neste sak, fordi det kommer kanskje ikke som noen overraskelse at en kvinnelig bankkunde ble bedt om å slutte å bruke så mye kontanter av banken sin. Vi har jo vært innom dette tidligere med Veslemøy Lian, som tok med seg mye kvitteringer til banken sin, så denne kvinnen er jo ikke alene. Det har jo vært andre som har rapportert problemer med kontantbruk hos banken. Og dette er til tross for at vi nå har et lovverk som skal beskytte nordmenns rett til å bruke kontanter, og meldingen fra banken den lød altså som følger. Kjære kunde, for en tid tilbake sendte vi deg en melding hvor vi ba deg om å redusere kontantbruk. Vi har ikke sett noen endring i dine uttak, og ber deg derfor om å stoppe kontantuttak fremover. Bruk bankkort når du handler. Hvis du overfører penger til andre, husk å oppgi formålet med overføringen med vennlig hilsen Skagerrak Sparebank. Så Document tok kontakt med Skagerrak Sparebank, som sendte ut denne meldingen, og stilte følgende spørsmål. Er denne meldingen ekte, og er ikke dette en form for overformynderi? Har ikke folk rett til å bruke kontanter så mye de vil? Og da fikk vi svar fra banken som sier det stemmer, det er ingen begrensninger på bruk av kontanter. Her har vi gjort en feil, og vi legger oss flate. Meldingen skulle aldri ha blitt sendt, svarer administrerende direktør Jan Kleppe. Så selv om banken beklager, så illustrerer altså denne hendelsen økende skepsis mot kontanter og et forsøk på å innskrenke folks frihet ved å overvåke mer av deres økonomiske aktivitet, Christian. For vi vet jo at banken gjerne vil se alt vi kjøper, og som nevnt innledningsvis til denne saken, så Veslemøy Lian, hun måtte dra til banken med kvitteringer for å vise hva hun hadde handlet. Altså, hva er dette for noe egentlig?
Ja, det er en ukultur, da, kan vi si. Det er klart at den ansatte som sendte den meldingen har gjort en tabbe. Har sannsynligvis gjort noe vedkommende ikke hadde noe mandat til i henhold til bankens og landets regler, det vil jeg tro. Så jeg tror sjefen der på at dette var en tabbe, men det er jo en tabbe som ikke skjer i et vakuum. Ikke sant? Vedkommende tenkte at dette her er en grei ting å gjøre. Hvorfor tenker han eller hun det? Fordi at man puster i en luft der det pågår en krig mot kontanter. Og den krigen er ikke slutt, fordi om det har kommet noen regler som skal sikre folks rett til å bruke kontanter fortsatt. Dette er kanskje et taktisk tilbaketog, men krigen mot kontanter fortsetter, og denne overvåkningsbankvirksomheten fortsetter. Og jeg vil tro at de som ønsker seg et kontantløst samfunn, de setter sin lit til at dette her vil gå sin gang, takket være den teknologiske utviklingen og folks latskap. Den atmosfæren, den luften som man da puster i bank- og finansmiljøet, det er en atmosfære der kontanter er noe litt sånn skittent og gammeldags og litt harrig og kanskje noe radikalisert og helt sikkert uhygienisk og alt mulig. Da er veien kort da, ikke sant, til et sånt, en sånn flåsete henvendelse som det der. Ikke bare det da, men banken skal jo vite hva du bruker penger på, fordi det kan jo oppstå mistanker om hvitvasking. Så hvis jeg går og tar ut min lønn, ikke sant, i kontanter hver måned, det som jeg bruker, altså min bruks, det som er igjen av lønnen min når jeg betaler regninger, og bruker det kontant, så kan jeg da altså få banken på nakken, da vil de se kvitteringer på hva jeg har brukt pengene mine på, som de ikke har noen verdens ting med om jeg kjøper My Little Pony-hester eller om jeg går og spiser biff på restaurant for de kontantene. Ja, sånn skal det være i en ideell verden. Men i dag så vil jo alle ha mest mulig informasjon om oss. Nesten uansett bransje, så skal de, altså lojalitetsprogrammer, registrere meg her og registrere meg der. Man kartlegger kundeadferd, og man selger data, man bruker dem for det de har vært. Altså, det er dette som er blitt kalt for overvåkningskapitalismen. Da. Det er jo en stor tykk bok som heter det, som er skrevet for noen år siden. Og det tar jo heller ikke slutt, da, med mindre folk begynner å tenke på dette her da, som et personvernproblem, som et frihetsproblem. For det kan godt hende at det mest økonomisk og teknologisk rasjonelle er at vi alle er totalovervåket, og at vi gjør som banken sier, og at vi liksom opptrer som gode forbrukere og lar oss liksom nudge og disiplinere av alle verdens foretak, da, så vi bruker penger som vi skal. Det er genialt da, sett fra et økonomisk synspunkt, men her er det jo også en menneskelig dimensjon oppi det hele. Altså, hva vil det si å være menneske? Betyr ikke det også at man har rett til frihet, egne valg, privatliv? At man ikke skal være 100% forutsigbar? Altså, burde det ikke være næringslivets oppgave å forsøke å ta rede på hva er det jeg ønsker? Ikke sant? Og tilfredsstille mine behov som kunde, og ikke da være den som nærmest tar kontrollen da, over mennesket og gjør det til en slags mehe som bare lar seg lokke og hjernevaske til å bruke penger på den måten som er. Så her er det mye som står på spill, da, vil jeg si. Og de som er imot kontanter, de bruker gjerne argumenter som at det er mye mer rasjonelt, og det er lettere å bekjempe økonomisk kriminalitet og sånn. Hvilket isolert sett kan være sant, men du ender da opp med en totalovervåket økonomi, som er da i hendene på noen få personer som får uhyre makt. Er ikke det litt skummelt da? Altså, jeg kan gjerne offre litt effektivitet, ja, hvis jeg slipper å forholde meg til et sånt politisk, økonomisk, byråkratisk monster som nærmest kontrollerer meg.
Helt enig, Christian. Bruk mer kontanter er mitt motto blitt. Må nesten bare si det. Kontanter, cash is king, det, man sier det for en grunn. Christian, det var det vi hadde for i dag. Vil oppfordre alle dere der hjemme til å besøke dokument.no og tegne et abonnement hvis du ikke har gjort det. Masse nyheter på forsiden i dag, og hvis du kan, send oss et bidrag på 638941. Det setter vi veldig stor pris på. Da takker vi for i kveld, Christian, og så sier vi på gjensyn. Takk for det.